Da vi inne i det som på folkemunne kalles for gåpartiet på Birken. Og nå skal jeg vise deg noen triks for at du kanskje kan sykle en del i det gåpartiet. Generelt i alle motbakker så er det viktig at du holder fast i styret og hjelper til så du får krafta gjennom armen, gjennom kroppen og ned i beinet. Og løfter litt grann hvis det er ujevnheter, så at du er med framhjulet og letter opp det. Utover det så er det å holde fast trykk i pedalene, jevnt trykk med ganske lett gir. Da har du en stor sjanse for å ta deg opp.